Vår ære og vår makt, det skrev Nordahl Grieg, det på en måte på oppdrag av teatersjef Hans Jacob Nielsen. Ja, det ganske riktig. Han kom til Bergen for å skrive en film om vår ære og vår makt, eller om jobbetiden under Første verdenskrig. Og skueplassen var Bergen, og derfor skulle han også bo i Bergen, mente han var riktig. Og, men Hans Jacob Nielsen fikk ham overtalt til å lage et skuespill. Og skuespillet ble da Vår ære og vår makt. Et livskraftig skuespill som, ja, som tror jeg vil leve så lenge det er kriget til, dessverre. Mm. Det ble mye oppstyr om dette teaterstykket før det kom på scenen. Var det ikke slik? Jo, det er helt riktig. Vi begynte prøvene på det den 25. mars. Og den 8. april var det et styremøte der tre av, de fem styremedlemmene gikk imot oppførelsen. Fordi den var for utfordrende, og fordi Nordahl Grieg selvfølgelig også der skrev om skipsrederne som tjente penger på krigen. Ja, hvordan så bergenserne på Nordahl Grieg som gjorde så grundig opp med, skipsfarten, denne nasjonale næringen vår? Ja, det er jo klart at når man blir angrepet og utfordret, så blir man ikke elsket. Men jeg tror i bunn og grunn Nordahl likte det. Og de andre, jeg vil si hele Bergens by i grunnen, alle var glad i ham, alle på teatret elsket ham. Og han hadde jo håpet da på pipekonsert på teatret. Og han hadde gledet seg til, han var sikker på at det skulle komme pipekonsert. Og så begynte det da en viss piping, men den ble overdøvet av en voldsom begeistring. Og Nordahl visste ikke riktig om han skulle fryde seg eller være ergerlig, men han ble nå svært glad da, for det ble en veldig suksess. Stykket gikk 60 ganger. Nordahl Grieg prøvde å solidarisere seg med sjøfolka i alt han skrev. Men tidligere var sjøfolka misnøgde. De tykte at han utleverte dem. Men dette stykket reagerte de altså annerledes på. Ja, det gjorde de. Og Geir tok meg ofte med til foreninger og arbeidersamfunn og sjøfolksamfunn og sånn. Og det var en voldsom begeistring når Nordahl talte. Ja. Var det ikke slik at han faktisk betalte en avgift på sin egen fortjeneste? Som da gikk til sjøfolkene? Det er helt riktig. Han selv fikk 10% av kveldsinntekten. Og av hans honorar da, så betalte han sånn omtrent 10% til sjøfolkene. Av og til var det sågar mer. Ja. Alt i alt må vi vel si at oppsettingen av Vår ære og vår makt ble en stor suksess. Det var ganske voldsomt. Det kom jo kritikere fra ut- og innland. Og, det var ganske voldsomt. Storartet var det. Ja, og folk snakket om det. Det ble jo skrevet om det inn- og utlandsstykket. Ble jo solgt også til utlandet. Sågar til Tyskland. Per Svensen, bror av Harald Svensen på Nationaltheater, oversatte til tysk. Og det skal også der ha hatt stor suksess. Ja. Dette var vel bergenserne stolt av? Det var de. De var glad i ham. Jeg hadde absolutt inntrykk av det. Han var jo også en likandes kar. Ja, du gikk jo senere ut av teaterfaget, ja, og fikk et liv ved universitet. Ja. Men du var nå med i dette stykket, ja, og der er det til slutt en monolog. Ja. Det er som et dikt. Ja. Kanskje vi kan få høre den monologen? Jeg skal prøve.